Hallo og velkommen til en ny stream. Håper dere har det fint. Jeg tenkte jeg skulle ta på meg headsetet, men det er ikke noe vits i det helt ennå. Er det det? Så som dere har muligens sett, så har jeg blitt forvist til puffen. Så det er jo litt trist. Hallo, koffein. Så katten har den gode setteplassen, mens jeg bare setter på en sånn der ting uten rygg og greier. Ser dere, hun har en liten brun flekk her, sånn. Det er veldig søtt. Det ser litt ut som hun har skitten. Men hun har bare en brun flekk. Ja. Åh. Så ja, det blir en kattestrim. Vi kan ikke spille Fallout. Det blir bare kattepus i stedet. Det har vært koselig, det. Det var noen som foreslo at jeg kunne ha hatt en stream hvor jeg prøvde å lære kattene triks. Men jeg vet ikke om det har funket. Bare det å ha dem liksom i samme plass på lang tid i våken tilstand. Det funker ikke så godt. Last save. Yes. Meeting people. Sant det. Husker jeg alle kontrollene? Sikkert ikke. Vi har litt lite å håpe. Første jeg ser det er sånn her. Dirty water. Gecko mitt. Strengt. Minus 1. Reds 2. HP 1. Healing powder. Perception minus 1, HP pluss 1. Skal vi prøve den? Oi, sånn. Heale den med noe langsom? Fiende. Hvem i alle dager du skyter på? Er det... Ok, greit. Ok, det var sært. Han drept han i en annen konflikt? Hva er alle dager? Hvem har han skaut på? Jeg vet ikke om... Hva har han holdt på med? Og så når jeg liksom prøvde å slå han, så virket det ikke som at det skjedde noe. Gud. Det er det der med at noe er liksom E for å gå ut, og så er det tab for Pitboyen for å gå ut og der. Hjernen min tenker esk på alt, sant? Jeg vet ikke, han må nå ha sett meg. Ok, han der forvirrer meg. Han er... en egg timer. Det er veldig scrap på noe slag. Se, nå prøvde jeg å tabbe meg ut av spillet. Eller ikke spillet, men ut av fyren, I guess. Ok, så kom vi herifra? Eller? Jeg tror det. Jeg tror vi kom derifra, så gikk vi og drepte to karrene, så sprang vi inn dit og gjemte oss. Det er det jeg mistenker. Den er tom. Er det noen som vet om det er noe sånn der veldig sånn kjekk måte å quick save på? Maintenance store. La oss utforske det som er åpent først. Ok. Kan jeg gjøre noe med den? Coca-Cola. Greit. Takk. Ish. Jeg tenkte liksom det skulle sprøye ut vann eller noe sånt.
Okay. Å gud, det er tre folk der. Har jeg flere sånne som gjør meg usynlig? Tror du ikke det? Rebound? Stealthboy, er det ikke det? Ok. Å, oh, Gud. Ok. Uh-oh. Ok, de... Jeg vet ikke om de ser meg, eller... Ok. Jeg føler meg... ikke trygg. Gud, hvorfor vet du hvor jeg er hen? Ok, nå bare slår jeg dem. Ok, her nede. Oh, shit. Jeg er død. Søren! Ok. Kan jeg liksom lure dem ut derifra, eller noe sånt? Jeg tror egentlig jeg skulle først og fremst hatt mer håpet. Hvor mye en steampacker? Jeg vet, man kan se det her oppe, men jeg er noob, jeg vet. Ok, hvis jeg bruker en stealthboy nå. Kan man bare ignorere dem? Så tar jeg ut han som er alene. Åh, han er ikke alene! Ok, han er død. Spring! Oh no! Oh no! Oh no! Jeg har ikke lyst til å drepe noen. Jeg bare fikk blod på tann. Jeg vet ikke helt. Jeg føler at jeg liksom må redde han fyren. Mest fordi at kanskje han kan hjelpe meg. Egentlig skulle jeg bare save her, sant? For jeg føler at det å være usynlig, det er min beste venn akkurat nå. Det kan jo hende at han blir drept, uansett. Hei, kompis. Longfuse Dynamite, sikkert kjekt å ha. Kompis. I don't suppose you came here to rescue me. I'd cross my fingers, but my hands are numb. Okay. Come on, do. Well, I'm Deputy Beagle, and I'm being held hostage. Can you imagine? I'd be most grateful if you would set me free. Tror dere at han klarer å overleve mot fiendene, eller skal han... For han var veldig lett å drepe. For å være helt ærlig. Stay put for now. Ok, ja, men det er bra det. Skal vi prøve det her igjen? Ok, kanskje hvis han kommer hit inn. Ok. Det jeg tenkte å si var at vi saver her. Jeg er en save whore. Sorry.
Hvis jeg... Det kommer en hit nå. Eller? Jo da. Bom! Hører dere. Ok. Ombestemt dere. Ok. Han har en... Incinerator, den hørtes litt morsom ut. Er det flere igjen her nå? Jeg tror det var bare tre stykker. Her. Han tror jeg vi har sjekket før. No, dude! It would be so very delightful if you set me... Ja, da, Beagle. Skal vi spørre om hvordan? I must say it's been the low point of my career in law enforcement. Kan jeg tro. The powder ganger stole into town at night. And murdered my sister and her husband, the sheriff, in bed while I was sleeping in the office. I watched them for a bit, waiting for the right moment to pounce and arrest a lot of them, taking careful notes as I watched. Smart. To my dismay, they found me while I waited in the shadows and brought me here. Okay. Oh, that's just marvelous. I think I'll be making my way outside now. The air is a little close in here. Okay. Skal jeg prøve å spørre han på en snill måte? Eller skal jeg tro han? Ja, jeg kan prøve på en snill. Det er så gracious av deg å offre å bodyguard meg like that. But I'd only slow you down. See you outside. Jeg kunne ha fått meg en kompis, men jeg var for snill. Vent! Please excuse me. Greit, greit, greit. Jeg får bare fortsette da. Men han hadde jo en note da, som jeg kunne stjæle fra like hans. Kanskje det bare var for å forklare liksom hvem han var og hvorfor han var der eller noe sånt. Hvem vet? Oh. Lockpick skills, ja. Det har jeg egentlig ikke noe av. Okay, det her gikk veldig sakte. Oh. Kniv? Whiskey bottle, de er vel tom? Er det? Jeg vet ikke. Åh, dakar. Jeg vet ikke om jeg ville ha spist til den da. Åh gud, det kan jeg aktivere. Healing powder. En. Mhm. Bedre enn ingenting. Det ser ut som tom. Ja, det er tom flaske. Men det var noe spennende å se døra her, da. For jeg tror den døra jeg prøvde å åpne var den her. Mhm. Men det var en dør her bortpå. Ish. Kan jeg gjøre noe med den? Nei. Jeg har jo dynamitt, men jeg vet ikke helt hvordan jeg bruker det.
Skal vi teste ut? A crippled limb, sleep, find doctor, stimpack. Ok. La oss bruke en stimpack. For vi har ikke noe lege i nærheten. Jeg vet ikke helt hvordan dynamitt funker. Ok. Fun. Okay. Tror dere han ennå lever? Hvem vet? Takk. Nope. Han er ganske død. To fyra der. Ok, det her føles litt ubehagelig ut. Parts from a similar weapon, okay? Anybody there? Found you. Gratulerer. You like that? Jeg likte det veldig godt. Oh, gud. Ja, det gikk bedre enn jeg hadde. Forventet. Egentlig. Og jeg vil ha den hatten. Egentlig den også. One key. Ok, vi... Jeg tror vi plukker opp en cleaver også. For om jeg husker rett, så hadde vi vel en. Det hadde vi ikke. Jeg trodde vi hadde en annen cleaver fra før av. Men den også. Ok, så vi kom herifra. Sant. Nei, der kom vi fra. Oh no. F, force lock. Ja, så det her er ganske likt den. Vel, det var enkelt. Vacuum cleaner. Paint gun. Oh, stimpack. Den er tom. Doctor's bag. Ok, noen har hørt oss. Den er på vei hit. Bunk!
Hvor du ble av han, din feigost? Jeg har ikke lyst til å springe som en tulling etter det. Å Gud, han er bare forsvunnet. Greit. Ikke her inne i alle fall. Masse ødelagte bøker. Kjekt å ha seg. Ok, han kommer tilbake. Hei! Oh! Ok, jeg tror du død. Hydra? Vi står... Oh, nice. Steampacka, det var jo snilt av han. Jeg føler egentlig jeg burde heal meg selv da. Skjer det noe med håpen vår? Leste feil? Hvem vet? Den funket nå i alle fall. Det går unna med stimpaks her. Halleluja, det er sol ute. Det er et under. Lagte bøker. Hørte en skummel lyd. Ja, det sto den var tom. Åpne en del. Tror ikke det var noe. Gud, hvorfor får jeg Discord-varslet? Drakk jeg nettopp ifra toalettet? Som en effings katt, liksom. Jeg skal bare... Å Gud, hører dere den lyden? Unnskyld, den er irriterende, jeg vet. Jeg skal bare skru av Discord. Sånn. Continue! Ok. Det er ingen. Den var også tom. Sjekk allel. Er det de dør? Door to Prim. Fikk sånn en déjà vu, har vi ikke vært her før. Kan du selge sånne ting, liksom? Kjekt å ha. La oss ikke drekke toalettvatten. En død person her. Ok, det var det ikke nå. Kjekt å ha.
Oh, Psycho. Det er jo ganske gøy. Hello. Oh. Oops. Switchblades. Kan jeg gjøre noe særlig med det? Hva vet? Oh, ingenting interessant der. Overskyet og nippete regn her, 19 grader. Vel, her har det regnet i hele dag, da. Så kan ikke liksom skryte at været har vært så veldig bra. Men, vi har jo hatt, hva, 1,5 dag med fin vær. Åh, Gud. Vi er på den her. Ok. Hvem er det som skyter på meg? Det er noen i den retningen. Som sikkert er på bakken, mistenker jeg. Skal vi prøve å gå den her veien? For jeg visst tenker jeg at vi må ned på bakken. Og hvor mye vits det er å snikke, det vet jeg ikke når de vet at vi er her, men vi gjør det likevel. Ok, vi må save. Jeg er litt bekymret. Tror du personen bak her en plass? Tenk liksom her sånn. Ok, er jeg gal? Eller er de oppe der, kanskje? Jeg vet ikke lenger. Kanskje det er en usynlig person? Oh. Vet ikke. Var det ikke her vi begynte? Jo, vi kom derifra. Ok, hva er det vi egentlig vi gjør her? Quests. Well, then, Beagle has been rescued from the bees and Steve talked to him about protecting the town. Ok. Det var faktisk han vi skulle redde. Vi var jo ferdige der. Trallala. Jeg tror hvor han er han da.
alltid her en plass? Tror du Vicky en venn skal si noe? Kanskje han er inn her? Vi prøver. I don't know what it was brought you to Prim, youngster, but you might want to rethink your plans. Town's gone to hell. Okay. Johnson Nash is my name. Husband to Ruby Nash. Lived in Prim going on 8 years now, thick and thin. I'm a trader primarily, for what it's worth with things like they are. I also run the local Mojave Express outpost. Okay. Jeg kom på, jeg hadde ikke på med brillene. Jeg er en courier. Well, I don't got any work right now, sorry to say. Jeg mister en pakke sendte. I'll tell you whatever I can. You have a delivery order you can show me? Ja. Oh, you're talking about one of them packages. That job had strange written all over. But we couldn't turn down the caps. Hva var rart med den? That cowboy robot had us hire 6 couriers. Each was carrying something a little different. Pair of dice, chess piece, that kind of stuff. Last word I have in the office, it looked like payment had been received for the other 5 jobs. Guess it was just your chip that didn't make it. First deadbeat we hired to do the job canceled. Hope a storm from the divide skins him alive. Well, that's where you came in. Counselor? Yeah, got this look when he saw you next down on the courier list. His expression turned right around. Asked me if your name was for real. I said sure as lack of rain, you were still kicking. Then he turned down the job, just like that. I asked if he was sure it was good money. No, let Courier 6 carry the package. That's what he said. Like the Mojave'd sort you out or something. Then he just up and walked out. Come on. No idea. Sounds like you two had a history for him to act like that. And turn down the money too. Hope he didn't see any trouble in that package of yours. Maybe he thought your name was bad luck. For me to say. A man in checkered suit and some tugs. Well, now that you mentioned it, a few nights back, one of the townies was out scavenging for supplies. He said he saw a fellow with a daisy suit come through with some of them great con misfits. They was talking about a chip. Well, for that, your best bet is going to be talking to Deputy Beagle. Since they came to town, he was keeping a good bit of notes on him, and he was slinking around Bison Steve when your pretty boy friend came through. He may have heard where they were going. I guess I don't have anywhere better to be. Okay. Har vi ikke gått over det her? Beagle had some notes he was taking while he was eavesdropping around the pod of gangsters. He'll be your best source of information on that subject. Okay. Vet ikke om det noe mer å spørre om det. Sure, I'll tell you what I know. Nei. Ha det bra. Don't go getting yourself shot. Again. Okay, kan jeg legge bort våpenet mitt? Det siviliserte folk til stede. Hallo. Prim Slim? Howdy, partner. Welcome to the Vicky and Vance Casino and Museum. Hvem er du? Prim Slim at your service. Authentic cowpoke and official spoke spot at the Vicky and Vance Casino and Museum. Yeehaw! Hvem er Vicky og Vance? Where have you been, partner? Hiding under a rock? Mm? Vicky and Vance were this nation's 4th or maybe 5th most infamous celebrity outlaw couple ever. That's who they was. Prim Slim here can tell you the whole story, if you can spare a minute to hear the tale. Okay, fortell meg. Yahoo! I ain't had a chance to tell their tale in a mess of years. Okay. First things first, any boss you've heard about Vicky and Vance being copycats ain't nothing but ill-tempered slander. Fact is,
they begun their crime spree 2 days before Bonnie and Clyde robbed their first bank. So who's copying who? Now, true, Vicky and Vance didn't exactly cut a wide swath of murder and bank robbery across the central U.S. like Bonnie and Clyde did. It was more like a narrow swath of shoplifting, check cashing fraud, and gas pump drive-offs. But crime is crime. They drove reckless, too. Wow. Having lived by the gun. Well, Vance owned one anyway. It was only fitting that the duo of desperados would die by the gun. Perhaps it was fate itself that accidentally drove them into a crossfire between police and a gang of bank robbers in Plano, Texas. Or maybe they just didn't notice until it was too late. It's been said that Vicky would have tried to cash a bad check in that bank had she lived. We'll never know for sure. All we know is that the crossfire tore the car and both occupants to pieces, and the police issued an official apology. Wow. You can put your eyes on the genuine death car just over yonder, and there's Vance's machine gun in the case next to it. Okay. Retirement. Prim is a thriving resort community located in Clark County, Nevada, right along Interstate 15. Whether you can't wait till Vegas to try your luck, or want to hit one last jackpot before you leave Nevada, Prim's your place. The town's premier attraction is the world-famous Vicky and Vance Casino and Museum. So you came to the right place, partner. Vicky og Vance hørtes ikke så veldig spennende ut. The Bison Steve is one of Prim's less impressive casino hotels. I'd steer clear of that place, partner, if I were you. Rumor is the dealer's over there. And that rickety roller coaster is liable to fall down any day because it wasn't built to code. Okay. Why, this is the Vicky and Vance Casino and Museum. Prim's premier tourist attraction and resort destination. Yeehaw! Goodbye. Happy trails, partner. Hey there. Oh, det er en interessant person. Nei, det var en resident. Se her da. Wow. Så de hadde uflaks og for imellom politiet og noen bankranere og ble skutt i. Jason, hey, det var du, ja. Prim, huh? Ok, jeg har snakket med deg før. Why do you keep calling them gangsters? I thought they were called powder gangers. Gangers, gangsters, all sounds like trouble to me. Ok. Jeg har ikke lyst til å spille Caravan. See ya. Kan jeg liksom spille? Howdy. Ruby, hello. Hello there. What brings you to Prim? Come on. I'm Ruby Nash. Pleased to make your acquaintance. My husband and I are Prim long-timers. He fancies himself a trader, and I know my way around a kitchen. Okay. Kan du lage? My specialty is a rad scorpion venom casserole. It's more appetizing than it sounds. The venom has a sharp, smoky flavor, and it numbs your mouth so fierce you'll forget you ever had a tongue. It's okay. Perfectly safe, long as you don't have sores in your mouth for the venom to find your blood, because that'll kill you dead. How to spoon? Does sound good, don't it? How many rad scorpion glands you got? Ingen. Guess you'll be needing to find some, huh? Come back when you do. Okay. Later. Okay, jeg tror ikke det... Howdy. Tror ikke han er her, han vi skal snakke med. Husker ikke om det sto, liksom... For det er en pil der, sant? Vent, der er du, Beagle. Well, that was quite an adventure. We taught those convicts a thing or two, didn't we?
Vi? Myself out of a hostage situation, not to diminish your role in it, of course, but it was quite thrilling. Problem is, skulle bare latt han dø. What are we to do the next time ruffians menace us and hold us hostage? Kan du fortelle meg mer om han i dressen? Ah, yes. My memory is much clearer now that I'm free from my bondage. Bra. I was performing recon, gathering information on some of the powder gangers, when some great cons arrived with your friend in the suit. They were talking about some delivery they took from a courier. I assume that was you. They said they'd be heading through Nipton to Novak to meet a contact there. Mm-hmm. Move along, please. Howdy. Men altså, mister. I don't suppose you've decided to help Prim find its next sheriff? Hva kvalifiserer en sheriff? It should be someone brave like you, but more of a homebody. Someone who'll settle down and watch over us. I heard the powder gangers talking about someone in the prison named Myers who has some experience as a sheriff. He may be a good choice. Also, with the NCR so close by, you may be able to get them to take over the town. Not sure why they haven't helped out already. Mm-hmm. Okay. You will. That's just marvelous. I'll start thinking up questions for the interview. The sheriff that was incarcerated up at NCRCF may be a good choice. You also may be able to convince that NCR guy across the road to take the town under his wing. Although martial law doesn't sound so fun. Okay. Skal vi feire å snakke med dem på motsatt side av veien, tenkte jeg å si. Om vi finner dem igjen, da. Neida. Ups! Det var ikke helt meningen. Hallo! Her kommer Quasimodo. Jeg trenger meg en god natts søvn, tror jeg. Hey. Yeah. Hei. We know Prim is a great strategic point, and we aren't blind to the needs of the town, but we're barely holding our own against the powder gangers. We don't have the guns or the personnel needed to carry out our mission, much less take on defending this town as well. Hallo, Samenus. Velkommen, velkommen. Hva du trenger for å ta over byen? What we need more than anything is bodies. If we had just one more squad, we could easily install a sheriff and still handle our primary objective of protecting the interstate south of here. If you'd like to see the NCR include protection of Prim and its duties, then you'll have to get some more troops up here. Knight at Mojave Outpost may be able to help. Ma'am. Tingen er liksom... Kan jeg søve her? Ja. W for å søve, ja. Greit. Tror dere er fremdeles kryppel? Nei, se der. For altså, tingen er at... Jeg har jo lyst til å hjelpe Prim. Men kanskje de helst vil være liksom selvstendig. Var det ikke der over jeg gikk i stad? Sånn i stad, sånn sist stream. Jeg vet ikke. Eller gikk jeg rundt der, kanskje? Ok, men hva vi skal gjøre nå? Vel, jeg tror jeg fortsetter på hovedquestet, egentlig.
Head to Novak. I den retningen. Ok. Så vi bare går her sånn. Ja da. Det funker veldig greit, det. Har du ikke det fint, da? Jeg har det ganske greit. Jeg har plagdes litt med litt høypinn i dag. Men ellers er jeg ok. Så har det vært skitvær, så har jeg ikke fått gjort noe ut, da. Det er jo litt frustrerende, ass. Når man endelig liksom har en fridag. At man liksom ikke får brukt den. Men vi har fått ordnet litt inn og sånn da, i alle fall. Nei, gud. Jeg trodde det var bildet av en fisk. En stor rød fisk. Ok. Jeg syntes jeg hørte en skummel lyd. Det er noe rødt. Jeg vet ikke hva. Oh my god, er det to statuer der oppe? Se her, ja. Klarer vi å snike oss inn på den? Woohoo! Det var en til, da. Den veien. Så her er problemet mitt. At jeg klarer ikke helt å se dem. Det kan jo ikke være han som drev å scout. Han hadde en cleaver. Mais. Fuck you. Ok, greit. Takk. Skal vi gå inn dit? Både Silla har laget en del av dem i det siste. Oh, yes. Over her. Come on. Oh, gud. Ok. Jeg tror de er døde. Jackal gang. Yum yum. Nam. Oh, den data her. Kan jeg ikke gjøre noe mer? Må jeg sette meg først? Språkbruk. Det kan du se. Ok, jeg tror ikke jeg kan bruke den. Tom, tom, tom. Ok, greit. Ok, jeg er ganske sikker på at det er mer bugs der inne. Oh no. Oh, du hadde ikke den fram, nei. Oh gud, det er fullt den. Oh, jeg klarte å drepe den igjennom. Greit. Sånn. Dead Prospector. Kort. Kjekt å ha, I guess. Nudler.
Og vin. Er det bugs i det her spillet? Yep. Tomme bugs, tydeligvis. Ok. Jeg vil ha det som ligger oppå bordet her, ser dere det? Der. Oi, jeg tok det beste. Breakdown, scrap metal. Det er vel ammo, kanskje? Breakdown, scrap metal, 2 leads. Bug i et Bethesda-spill, aldri sett. Nei, absolutt ikke. kjøpt meg dette spillet for noen dager siden Ultimate Edition. Oh, nice. Bare å bruke litt bug remover på PC-en, så forsvinner de. Ja, jeg har ikke noe akkurat her, men den også. Men, kan jeg liksom reparere? Kan jeg ordne ammo? Ok, så det her er en reloading bench. Så den er egentlig ikke så veldig interessant for meg. Men den også. Der var du! Ok, den er sett meg, så... Å Gud, kan du stå i ro så jeg kan drepe deg skikkelig? Uh-oh. Der står det noen. Ok, jeg trenger mer HP. Boink, boink, boink. Nå. Level up. Ok, så det jeg fant ut at lockpick var vel kanskje noe jeg skulle ha litt høyere. I alle fall 20, tror dere ikke det? 20, eller var det 25? It's not a bug, it's a feature. Oh yes. Absolutt. Eksplosiva er jo litt artig da. Speech er jo også ganske greit å ha litt mer til. Survival. Det kunne jo vært greit. Sånn. Oh. Kannibal. Meste karma, det var litt ondt. You can double the bonus from reading magazines and one additional point from skill books. You can 2 more skill points. You gain 2 more skill points every time you advance in level. Den kunne faktisk vært ganske grei å ha.
Vi tar den. Ferdig. Vi har nesten ikke noe helse igjen. Men jeg tror det var en seng. Nei, det var en baseball, ikke en bat. Jeg bare, åh, endelig kan jeg fikse baseballbaten min. Dynamit. Nice. Ok, la oss gå inn igjen. Hallo, du er personen. Syv timer. Skal vi gi henne 8 timer? Hun trenger skjønnhetssøvnen sin. Nei, tror du han har sett det? Du kan jo hende han bare tilfeldigvis skyter i din retning. Det er mulig. Det er mulig. 25 for døra til her. Oh, fuck. Jeg tror ikke jeg putta i 25, gjorde jeg det. Men jeg er litt nysgjerrig på statuen oppi der. Jeg vet sikkert det er dumt om jeg skal i den retningen, men nå... La oss ferdig dit og se. Very nice. Ok, hva er det her? Det er en skorpion der. Jeg må være og si hei, sant? Det er en Ben 10-modus på min Samsung Watch. Oh, nice. Jeg har aldri... Tror ikke jeg har sett Ben 10 noen gang. Jeg har et sånn vagt minne av hva det er. Eller et sånn vagt... Vag idé av hva det er. Men that's it, egentlig. Ok, her er det noe bygg. Kan jeg liksom springe fra dem? Det er 4 stykker av dem, liksom. De ser ikke så vennlige ut som den Bark Scorpion gjorde. Det er en red scorpion. Oh shit. Det er 4 av dem. Oh, det er en liten en. Heller du sånn. Oh! Jeg fikk ikke noe ifra han en gang. Ok, da må vi dra på ungen hans. Som heaven. Se der. Ja, de var ikke så ille da. Jeg tror de var verre i Fallout 4, var de ikke da? Jeg hørte en skummel lyd. Spring opp hit og se. Incinerate dem. Det har jeg helt glemt at jeg har muligheten til. Jeg vil bare opp hit og se først.
Jeg syntes jeg hørte en sånn hylelyd. Har dere spilt Left 4 Dead? En person der. I Left 4 Dead så er det en sånn heks. Er du venn eller fi? Dude! Jeg prøver bare å være vennlig med deg. Come on! Coming from the north? Must be crazy to brave those roads. Mm-hmm. Hva er det her plassen? Outpost. Mojave Outpost. Watching a lot of nothing feels like a big Brahmin pen for caravans. Uh-huh. But we stopped for a while, waiting for the roads north to clear. Or the clearance papers to go through. Looks like you've walked away, so if you need to shake the dust off, head to the barracks at the bars there. Not much, but better than nothing. Takk. Det er noe jobb. Hvem er det statuen av? Those two represents unification. Mostly good for shade. Won't do much else when the Legion reaches us. Nothing I know of. But if you've come from the north, means you can travel freer than most around here. Might check the barracks. Someone might need you to hoof it somewhere. Just be careful you go up on the roof. Got a sniper watching the road. If your gear's in need of repair, HQ's also worth checking out. Talk to Major Knight, he can help. Provided you got a pen and plenty of ink. Watch okay. Yourself. Greit. Nice. Men det var en sånn bok her. Eller en plakat. Ja. Spennende. Jeg tror vi kommer oss inn her noen plass, da. Der. Ui. Ok. Hvordan bygger jeg hva her, da? Her er det en dør. Barak. Det var der det var barn, var det ikke? Patrolling the Mojave almost makes you wish for a nuclear winner. Efter. When I got this assignment, I was hoping there'd be more gambling. Hello, Lacey. New face in the outpost. Must have come from the north. So, what do you have? Can you tell me now? Not too much. A lot of caravans going nowhere. A lot of troopers going nowhere, too. Hmm. A few prospectors here and there, but they don't do more than stink up the place. Everybody's backed up here. You'd think it'd be good for business, but most of the traders are tight with the caps. Even the larger caravan outfits. Trade? Take a look. Oh, masse caps, yeah, in hvert fall. Den kan vi vel... Eller var det dem vi skulle selge, kanskje? Vet ikke. Switchblade kan vi vel også selge. Ikke noe vi har to av. Aid trenger vi vel alt. Vi trenger... Baseball kan vi gi bort. Firehose nozzle. Oh, gecko-eggene. No, no, no. Jeg vil ha egg. Så var det ammunisjon. Ok, BP. Sånn. Har hun noe spennende, da? Nailboard. Jeg tror den er bedre enn det vi har, altså. Sånn.
muligheten å jobbe her? Work around here. Might check with Jackson in the main building or Ghost up on the roof above, but watch out. She's, well, she's kind of a bitch. Don't tell her I said that though. Might take a bullet some night when I'm going to the latrine. Okay. Fine then. Interessant. Patrolling the Mojave almost makes you wish for a nuclear winter. Okay. Looking for trouble? Yep. Let's have a drink. We'll keep those eyes up and turning, or I'll set them spinning. Ow. Got no time for gawkers, or anyone looking for something I ain't selling. Kan man drikke sen? Går det bra med deg? All right. No, I'm not all right. Drinking to forget, and it's only getting me mad instead. Whiskey always gets my temper up now more than ever. Drinking used to cause all sorts of trouble back west. Before I punched enough people, that is. And they learned to lay low when the whiskey hit. Kan du prøve å glemme? Lost my caravan heading north. The driver burned to ash. And they didn't even take the cargo. They just burned that too. Finds? Jeg vet ikke. Høres ikke ut som Reders. My guess is Legion. They're trying to cut NCR supply line. And the Mojave outpost is proof. Got us locked up tighter than a new Vegas virgin. No caravans in, out, and just try arguing with Jackson about it. Roads aren't safe, he says. No shit, you washed out old fuck up. I didn't need a brotherhood scribe to tell me that. Har vi møtt Jackson? Husker jeg ikke. Vi spiller så cirka omvendt. Du springer rundt med klubben mens jeg vanligvis står langt unna med sniper-rifle eller noe. Vanligvis så bruker jeg å være sniper jeg også. Men jeg ble overtalt til å gå for melee-våpen. Så, ja. NCR officer, trooper, whatever, runs the place. He's over in the main building, the one without a bar. Okay. Jackson won't let me head north. It's not safe. And even though my caravan's gone, my caravan papers are keeping me here. So if you came here for work, my advice? Go find the Crimson Caravan branch south of Vegas. They can help you out. Okay. You take care now. Hvem du? Howdy. Du hørtes ikke interessant ut. Ikke du heller. Det er masse folk her da. Han er... Ingen tar dem så veldig interessant ut. Nope. Hva skap? Vi går ut igjen. We won't go quietly. The Legion can count on that. Okay. Hello, Ghost. Oh wow, du var kvitt. If so, this might be your lucky day. If you don't mind walking a bit. And your eyes are good. Spørs hva de jobber da? No traffic from there on the roads. And while I can explain that away, the smoke from the town I can't. I'm sure it's been hit. What I need to know is if they survived it. Might be powder gangers with all that smoke in the air. If there's anybody left, they'd be in the Nipton Town Hall. Go there. Check it out. Let me know what you find. Okay. All right. Look at you. All fired up and ready to go. Wish the others around here had that kind of attitude. Listen, I don't want you getting killed for this. So if you head there and run into trouble, I'm asking for eyes and ears, not your life. All right? Okay. Mind yourself on the plank going down. Takk. Og takk for at du gikk. Scout meg. Jeg fikk jo også høre at hun der skulle være en bitch, men synes hun var ganske grei. Hey. Hallo. Caravan, citizen, pilgrim, or... Courier. Just need something for the logbook, keeping tabs on traffic throughout the outpost. Well, I'm mostly just in, not out these days. If you're looking for the commanding officer, he's in the back.
Although, he's got a lot on his plate, so if you speak with him, keep it short. Also, if you need any gear checked, we can get you up and running again. Once you fill out the work orders and sign for the parts, of course. Okay. Jeg trenger reparasjon. All right then, just sign here, here, and here. Okay. For nailboarden kan jeg faktisk få til 27, den 24. Det er ikke så mye. Skal vi ta og fikse opp nailboarden? Og baseballbatten? Det er mye penger da. Nei. Sånn. Ha det bra. Patrollen til Mojave. Hun ligner litt på meg. Oh, du så spennende ut. Hallo. Jackson, stå i ro din. Hallo. Hallo. Not many people coming here in a hurry. Only passing through. And if you're passing through, you picked a bad time. Road north has gone to hell. If I let a caravan through, they won't make it. Det bartneren så litt shabby ut. Det ser ut som du har nok soldater. Soldiers, no. Recruits, yes. Ja. The Mojave outpost has been ordered to have a standing force at the NCR perimeter at all times. So sending anyone out reduces the outpost's numbers and would be in direct violation of my orders from back west. Sender jeg meg ut flere? Sending more troops, yes. To reinforce the outpost, no. Troops head through here on their way to McCarran, or to the front lines at Forlorn Hope. Or they're on leave, on their way to New Vegas to piss away their pay. All of them, passing through. Noe jeg kan hjelpe med? Help. Now look, I appreciate... you know what? Yes, I could use the help. You look like you can handle yourself. I need to get the caravans moving again. That means clearing a path north. There's too much crawling the asphalt up the road to allow it. Snakker du om Thanks, I appreciate it. Skorpioner? Come back here when you're done. I might accidentally lose some supplies to pay you with. Okay. Så vi fikk en hel haug ting å gjøre. Vi glemte å snakke med han som faktisk sjef her, gjorde vi ikke det? Vi snakker med Jackson, liksom. Der er han. Eller var det Jackson som var sjefen? Jeg vet ikke lenger. Jeg tror det. Uff da. Men ja. Nipton Town Hall. Jeg tror det er det som er mest interessant. Hei. Hallo. Og vi må ha byttet våpen. Skal vi prøve det på noen skorpioner, kanskje? Åh. Oh. Se der, ja. Vi fikk viljen vår. Så
Så det er jo fint. Jeg foretrekker det våpnet som kan pumpe ut mest mulig kuler på fortest mulig tid. Jeg. Ja, hver sin smak. Jeg liker å være sneaky og presis, egentlig. Så den her spillestilen er for meg litt sånn totalt annerledes enn det jeg ville ha valgt. Noe som er litt artig å liksom gå ut før komfortzonen og se. Jeg skulle sikkert ha gått og søvd igjen da. Tanke på helsa mi. Har jeg forresten nå... den... DT1... Melee weapon pluss 2, skal vi putte på den i stedet. Åh, oh, se her! Følg med Snaxy. Hva du syns, Lilla? Var det bra? Mm. Åh, oh, hun driver å vaske seg selv, vent jeg. Får vi til å snu litt, sånn at dere ser henne bedre? Hvem vet? Er det en person, eller... Jeg tror det er en kaktus, er det ikke? Det er en der bortpå. Kattekamera! Jeg skulle egentlig satt på kattekamera. Men, ja, ja. Jeg vil ikke ha alt for masse ting på skjermen. Hallo? Ok, det er en fiende her. Åh, jeg liker det veldig godt. Oi! Det var akkurat det jeg ville gjøre med hodet ditt. Åh, oh, der var du! Åh! Oh. Ups. Leather armor. Det så ut som noe jeg kan bruke. Åh, oh, ja. Japp. Yep. Katten min har ikke fast nok soveplass til at jeg kunne ha kattekamera. Nei, jeg har drevet å flytte det. Men nå har hun tatt... kan man si? Kontorstolen min. Rett før stream. Jeg er heller oppe å dø. Jeg vet ikke om jeg har noe... Ser du ikke det? Håpen min går ikke opp. Restore all body parts. Men når det er liksom sånn over tid, så er det kanskje sånn som liksom tar tid før det funker. Jeg vet ikke. Atomic cocktail. Hæ.
prøve. Skal vi bare springe fra alle fiendene våre? Åh, oh, fullt av folk. Ok, de ser litt syke ut. Ok. Ok, jeg blir faktisk stønnet når de slår meg. Sjokkerende, jeg vet. Kom igjen! Slå dem! Ok. Jeg har nesten ikke håp igjen. Farao! Oh no. Ok, det der var irriterende. Skal vi søve før vi går ut? Hadde de, jo, de hadde senga her. Hadde de ikke? Eller hus? Nei, det hadde de ikke. Barakken, vet du. Kan jeg ikke løpe fra alle dine problemer? Hvis jeg bare har løpt, så har jeg mest sannsynlig overlevd der. Men siden de drev å stønne meg hele tiden, så fikk jeg ikke til å slå dem. Og så ble skjermen utydelig. Og jeg får ikke lov til å... Der. Hva du sier, Lila? Jo, du er så pen en dame. Ok, vi fær og drep noen skorpioner. Hvis de mener jeg er... Så nå er de ikke her. Hvor dårlig gjort er vel ikke det? Nå, har du lagt deg igjen? Ja. Ok. Hva der da? Hva er det? Den var tom! Frekt. Jeg har et problem da, folkens. Jeg begynner å bli kvalm. Jeg lurer på om det er på grunn av liksom, skjermen og sånne der styr. Så jeg lurer på om jeg skal gi meg ganske straks. Vi må bare gå litt til. Det er jo litt sånn der, man har lyst til å spille mer. Og så kjenner jeg bare at jeg kan ikke. Jeg kan jo se på katten da, mens jeg springer. Men jeg vet jo borti der er det jo fullt av fiender. Så jeg lurer på om jeg avslutter sånn. Her sånn. Jeg vet ikke hvorfor det blir sånn noen gang. Det er liksom... Det er som at jeg reagerer på skjerm og liksom, kan man si, bevegelsen på skjermen, eller noe i den grunnen. Jeg vet ikke. Det var i alle fall ganske ubehagelig. Men, det er et veldig artig spill.
eneste klagen min jeg har er at det er masse forskjellige knapper for å gå ut av ting. Men det blir man jo vant til etter hvert. Så ja, men det her er, det er vanskeligere enn Fallout 4, absolutt. Det er det. Men jeg har det artig. Jeg liker og at det virker som at du kan, du har litt mer valg i hva du har lyst til å gjøre. Hva vi skal gjøre, Lilla? Skal vi gå og legge oss, kanskje? Ja, eller hun ligger allerede da. Da vil jeg og Lilla bare si takk for at dere så på. Og så snakkes vi neste gang. Ha det bra!